Setanarsamrøan. Gosse kan så fyrreka til hesa. Det blir ordentlig vel til. Et av det som jeg alltid ordentlig områden til er at man syker seg sjålene sin opp til en sånn samrø. Det kan bare være ved at man lykker sin fysisk aktiv, kanskje for å gå seg en tur, og hver sånn som man føler at det skarp, oppsatt til at prate. Det kan også være at du lykker mindre selv av hvor var det at jeg familie har vært starv vi her. Hva er det, hvor er akkurat den rette vensjen til at jeg? Hvor er svær vil jeg gjøre hvis jeg spør meg om såleis og såleis? Og kanskje jeg husker at det her vi at det kan godt være jeg er anspent, jeg er nervøs, jeg er storen, og det er helt vanlig. Det vet en av kursetene på eisene at det skal man råkne vidt at folk kommer inn, det er oppsett, og det er som er nervøs. Det ser man ofte av folk, og det er slett ikke noe som til nye, så det skal ikke lette slå ut av i høver. Herfram så har det bare så lite ting som bare til at se telefonen og chatte og ljålest. Hikke egen jeg tror som du tar seg vi, gjør den et lekvartak. Og ofte sier man at det her vi er den største leie mellom två mennesker, at det er smul. Så altså, vi er gjerne smulende. Og så halte jeg eisen at du kan godt fyrrekke til heimene fra, og på den måten at du husker, er det noe som jeg virkelig ikke håper at jeg får spørre meg om. Og i stedet for bare kikke hva det er viks, jeg håper ikke at jeg spørre meg om dette, jeg håper ikke at jeg spørre meg om dette, så helt også, ok, hva tog meg aller minst at hos om, eller hva er faktisk slett ikke hod til at jeg kommer inn og eller hva, det kunne være et hål livsrensel noen, det kunne være også togjerbil, også arbeidsforhold som kanskje ikke er ikke så vel, eller hva det nå kunne være. Det som bare er viktig til er at hvis du fyrrekker et svær, et ærlig svær, et høskende svær, så slipper du fra å bruke orsku på at du er til samrøvende og hukse om håper ikke for å spørre om hatt, håper ikke for å spørre om hatt. Du så sitter du ikke rolig i stolen. Og så er det alltid viktig at du selv heimene fra eisen fyrrekker noen spørninger. Og her hukse ikke bare spørre om løn og flekstøy, men noen er spørninger som kanskje eisene viser at du gjør seg noen tanker om arbeidsplåset, du kanskje eisen vil heimasøyne og hukta sin immun til et arbeidsplåset. Så kan du se at det er mer immun til deltene, immun til oppgavebyte, immun til opplæring, immun til få sammen noen forventninger, det som står i løsningene, hvordan er det samsvær vi det som du ikke tar og først og sønnen. Første spørninger som du helt sikkert skal være klare på, det er at folk ofte spør hvor du søkt dette starve eller forteller sin som du selv vann. Så en 3-5 setninger om det er akkurat høskende. Ikke snakke i 3-4-5 minutter uten noen pauser. Dette er jo en samrøv og det er en dialog som ganger bo av vei. Det er ikke te an og to sier te an. Det ganger bo av vei. Jeg husker at hvis hese tingene er av en av lei, så er du helt rett ved alene. Aller best